Altså mange er jo sånn, ja, hvis man klarer en hund, så klarer man også barn. Er det noe som ligger i bakhodet deres, eller? Ja, altså det er jo en... Det er greit å få prøve seg litt med en hund, og så barn blir jo til slutt uansett, så det er... Det er nok mye mer ansvar å ha et barn, ja, altså det er jo mye som er likt, men man kan ikke sammenligne det, tror jeg. Ja. Nei, det vil vise seg uansett. Men det ligger i kortene at det kanskje...